Espen Keim, som formann i Oslo Seilforening, hva det som skjer nå førstkommende helg? Jo, det skjer at vi har fått anledning til å arrangere Norges mesterskap og Nordisk mesterskap i båttypen Albin Express. Og det her har vi jobbet med i to år. Vi begynte med en idé knyttet til at vi har 200 års jubileum for grunnloven i år. Og vi, for 100 år siden så var det en grunnlovsregatta som var veldig stor i Oslo, og vi tenkte at vi skulle ta den opp og se om vi kunne lage noe tilsvarende her i Oslo. Og det har vi lykkes med. Så da har vi allerede fått 111 påmeldte båter. Hvilket vil si at det er ny norsk rekord i antall båter på en type kjølbåter i Norge. Hva slags båt er Expressen? Du, det er en båt som ble konstruert på slutten av 70-tallet i Sverige. Og den er veldig unik på den måten at den har vist seg å ha veldig gode seilegenskaper, og den holder godt, og den passer fint for å seile med fire seiler. Du trenger ikke være så veldig sterk. Så det er både guttelag og jentelag og ungdommer som har mye glede av og klarer å hevde seg med Express. Det blir produsert over 1000 båter på 3 år, så det finnes veldig, veldig mange båter tilgjengelig ute i markedet, og prisen ligger på fra 50.000 til 350.000, avhengig om du skal ha en helt ny en. For det går an å få kjøpt en helt ny båt i dag, men siden 2000 så er det produsert i underkant av 20 båter totalt i Skandinavien. Det var litt måltall, hva slags, hvor stor og tung? Den veier 1,6 tonn, den er 7 meter og 77 centimeter. Og måltall for det gamle systemet, lyssystemet, så hadde han måltall 1,11 som ble satt opp til 1,12. Det var lavere tidligere, men det har vært veldig mange flinke seilere som har seilt godt, og måltallet har gått opp. Nå har det kommet et nytt system, og jeg har ikke det måltallet, men generelt sett så klarer man å hevde seg ganske godt i regatter når man seiler på handicapene Express også. Som formann i Oslo Seilforening så har vi sikkert noen forventninger til seilerne herifra. Er det noen spesielle favoritter? Ja, vi har jo satsa hardt på denne båttypen og systematisk på denne båttypen i 10 år, og klart å bygge opp en miljø slik at vi hver tirsdag har et veldig profesjonelt arrangement med, hvor vi har både starter og dommer ute på banen. Vi tar opp film og vi kjører drivbrit, for det har medført at vi har klart å utvikle mange flinke seilere og trukket til oss mange gode seilere i miljøet. Så jeg vil tro at blant de 5 favorittene i mesterskapet, så bør i hvert fall 3 av de være fra å representere Oslo Seilforening. Så har vi en litt spesiell seiler her. Fortell litt om han. Han er... Ja, det begynte egentlig i fjor med at vår kjære konge skulle seile verdensmesterskap i 8 meter. Og i forkant av det så hadde han behov for å trene på starter. Og da så han at Albin Express og miljøet her kunne tilby han god trening med at vi er oppe i 30 båter hver tirsdag. Så han begynte i fjor og syntes dette var fryktelig moro. Og som han sier, det er jo som å seile Norges mesterskap en gang i uka, og det er det ingen andre plasser i Norge som man kan oppleve. Og etter fjorårssesongen så valgte han da å kjøpe seg sin egen båt, hvor han ligger 2 plasser bort på brygget her, og er med og seiler stort sett hver tirsdag, og han vil også være med i mesterskapet som absolutt en av favorittene. Nå er det jo meldt lite vind i tillegg, og da vil jo det øke hans sjanser ytterligere, vil jeg tro. Så det blir veldig moro å både se han seile og seile mot han. Du skal seile også en egen båt, eller du er kaptein på egen skute? Ja, jeg har seilt Express nå i 15 sesonger, og dette året har vi gjort litt endringer på laget, og vi har lykkes veldig godt med det, så vi har en båt som heter Hver gang. Vi har allerede vunnet 3 Norgesmesterskap, og vi klarte 4. plass i det svenske mesterskapet for noen få uker siden. Så vi føler vi har veldig god fart og driv i båten nå, så vi håper virkelig at vi skal kunne klare å få oss en plass på pallen. Det er ambisjonen. Det er ikke bare seiling, det er litt fest også. Nei, det er egentlig ikke det. Det er jo et Norgesmesterskap, så her er det ikke mye fest, men vi skal ha det sosialt. Så det blir en hyggelig middag på lørdagen som vi arrangerer på øya her, og det blir kanskje den største middagen som har vært her, jeg var det også. Det er allerede opp mot 350 påmeldte seilere og arrangører der, så det tror vi kan bli veldig moro. Da blir det servert reker og skallyr. Og hele arrangørstaben gleder seg veldig til å se så mange hyggelige og morsomme seilere komme og ha det fint sammen. Lykke til. Takk skal du ha. Dagfinn Simonsen, nestsjef i Nestformann og øysjef på Oslo Seilforening. Hva som skjer førstkommende helg?
Da er kanskje Norges største regatta av en type båter etter krigen. Kanskje Nordens største. 111 båter er påmeldt. Også representanter fra Tyskland, Danmark, Sverige og Norge. Hver båt har cirka 4 seilere. Noen kan ha 5. Og det blir et svært arrangement. Vi har vel cirka 40 frivillige fra Oslo Seilforening som er med å arrangere dette her. Det fine er jo at Oslo Seilforening har kanskje det største, hva skal vi si, miljøet på ekspress i Norge. Og hver tirsdag så stiller over 30 båter til vanlig tirsdagsregatta. Det er vel kanskje større enn en normalt Norgesmesterskap. Og det gjør at vi har god erfaring. Masse dyktige frivillige mennesker som stiller opp hver tirsdag og gjennomfører en sånn regatta. Og det var derfor at Ekspressklubben har spurt Oslo Seilforening å gjennomføre Norgesmesterskapet og Nordisk Mesterskap i Albin Ekspress. Så det er båter fra hele Norden? Hele Norden er her representert. Hvordan er det Oslo Seilforening skal klare å få alle disse båtene i havn, og hvor er de skal ligge? Ja, det er et godt spørsmål. Vi har vært så heldige at vi får plass på Aker Brygge. Vi har plass til 100 båter, cirka, knapt det. Og så er det vel en 20-30 båter som ligger i vår egen havn. Og vi vil ha en rutebåt som går mellom Aker Brygge og Lilleherbergen, hvor alle aktivitet skal være her ute på Lilleherbergen, som er en lille øya som ligger rett utenfor Bygdøy, utenfor Sjøfartsmuseet da. På fredagskvelden så har Ekspressklubben årsmøte. Da er det after sailing beer, og da er det anledning til å få seg litt øl og litt enkel mat, litt sånn pølser og litt potet gull og litt sånn enkelt og en øl. Og så er det da selve lørdagen, da er den store festen. Det er 380 stykker som skal bespises, og det er et stort arrangement og mye, mye logistikk, mye folk som må til for å få gjennomført det. Det ser ut som det, du gleder deg, Dagfinn. Ja, det gjør jeg, det skal jeg love deg. Men jeg har også med meg en hel stab av dyktige folk som også gleder seg like mye som meg. Så dette blir bra. Dette blir århundrets fest ut på Lilleherberget, det kan jeg love deg. Hei, Terje Wang, seiler ombord på Hver Gang. Og ser frem til dette mesterskapet, som jo blir det største i norsk seilsport-sjølbåthistorie. Ekspressen er jo en firemannsbåt med maksvekt på 386 kilo på mannskapet, og den appellerer da til voksne mennesker. Hvor lenge har du seilt Ekspress? Jeg har seilt Ekspress innimellom i mesterskap, men ikke kontinuerlig over lengre tid, så dette er første året hvor jeg seiler mange regattaer på rad da. Jeg tror en av grunnene til at klassen er blitt så superpopulær, det er nettopp at det er en båt som passer for alle. Og det er også en båt man kan seile på tur med. Det er overnattingsmuligheter. Og den appellerer også da til de beste regattaseilerne, fordi det er stor deltakelse og tette felt. Her i Oslo Seilforening så har man jo vært veldig flinke med å bygge opp et miljø som nettopp har vært basert på at man skal lære å seile regatta på tirsdagene. Og det har jo vært prøvestart før selve seilasen og debriefing etterpå. Og det tror jeg at de som er litt ferske setter veldig stor pris på.